Noen ganger i Bibelen er det slik at et spørsmål avkreves et svar. Når vi møter spørsmålet, så forventes det, nå må vi svare. Andre ganger er det sånn at når spørsmålet blir stilt, så trengs det ikke noe svar. For bare i det at spørsmålet stilles, og en tenker igjennom, så ser en med en gang svaret. Jeg skal lese et sånt spørsmål som er hentet fra profeten Zakarias' bok, og skal i siste delen av møtet i kveld si litt grann omkring det spørsmålet. Det er Gud som stiller det spørsmålet. Foran han står en mann med skittende klær, mismodig, anklaget av djevelen, uverdig til himmelen og helt uten håp. Så ser Gud på mannen og på anklageren, og så spør Gud: «Er ikke denne mannen her en rykende brann, revet ut av ilden?» Det var sein kveld, den 8. februar i året 1709. Prestefamilien i en liten engelsk by, Epworth, hadde gått til sengs denne kvelden. Det var ro i huset og rimelig stille i byen. Like over midnatt spjerres imidlertid stillheten av et rop. Prestegården brenner. Presten i denne vesle engelske landsbyen hadde vært meget politisk aktiv, og det var ikke bare kona hans som ikke delte mannens politiske synspunkter. Han hadde skaffet seg en mengde motstandere, og noen var så fiendtlig innstilt at de ønsket denne presten dit pepperen gror. Brannen denne natten var påsatt av en av prestens bittre fiender. Da ropet lød og situasjonen ble kjent, strømmet mennesker til. Men det lave, stråtekte huset var ikke til å berge. Ilden slo ut gjennom vinduer flere steder i bygningen, og et stykke bortenfor huset sto presten og prestefrua sammen med en rimelig stor barneflokk. De var kommet seg uskadde ut i siste liten. Det var da de oppdaget at en av guttene manglet. Han lå i andre etasje, og han manglet. Presten tenkte ikke, men løp inn i huset og forsøkte seg på trappa opp, men den ga etter på grunn av ilden, og dermed måtte presten ut igjen. Alt så bare håpløst, og utenfor falt presten på kne og ba Gud se i nåde når han nå tok imot en liten guttesjel. Plutselig stakk et hode fram i et av vinduene i andre etasje. Det var gutten, og en mann som så det, han ropte: «Jeg henter en stige.» «Nei», sier en annen, «det går ikke. Jeg har et bedre forslag. Jeg går bort til veggen, og så kan en lett mann klatre opp på mine skuldre. Da tror jeg vi når gutten i andre etasje.» Og det skjedde. Huset var såpass lavt at den lette mannen som sto på skuldrene til den kraftige fikk tak i den vesle gutten og fikk han ned, før taket etter hvert raste sammen. Denne lille gutten var 5½ år gammel, og han hette John Wesley. Ved siden av gutten sto mora hans, men knapt 2 år gammel gutt i armene. Det var Charles,
Charles Wesley. Og du som kjenner sangene som «O Jesus Krist, jeg flyr til deg» eller «Kjærlighet for uten like», du kan lese Charles Wesleys navn under de sangene. Han har en 5-6 sanger i vår sangbok. Knapp 2 år. Og John, 5,5, skulle bli metodistkirkens, det store verdensomspennende kirkesamfunns, grunnlegger i denne verden. Ganske naturlig hadde John Wesleys mor en særlig omsorg for denne 5,5 år gamle gutten, som da han var så gammel ble reddet fra flammene. Og hun sa ofte, «Jeg tror Gud må ha en spesiell plan med denne gutten, siden han skulle bli reddet fra flammene i siste liten.» Og var det ett spørsmål mor hadde rett, så var det det spørsmålet. John Wesleys navn er risset inn i kirkens historie med noe i retning av gullskrift. Da denne John Wesley, etter å ha tjent Jesus både i Amerika og i England gjennom et ganske langt liv, begynte å trekke på årene, gjentok han oftere og oftere følgende setning når han skulle beskrive seg selv og sitt liv. «Jeg er bare som en brann, revet ut av ilden.» Og med det så tenkte han ikke bare på det han opplevde 5,5 år gammel, da flammene holdt på å ta han. Han tenkte nok like mye på det frelsesgrepet Jesus festet om denne unge gutten. «Jeg er bare som en brann, revet ut av ilden.» Selv husker jeg helga 27.–29. mai i 2005 meget godt. Godt og vel 3 år siden. Jeg var på bibelhelg på Emblem Bedehus, like i nærheten av byen Ålesund. Og jeg husker denne bibelhelga av 2 bestemte grunner. Og ingen av grunnene hadde noe med møter å gjøre i det hele tatt. Tidlig på lørdag morgen, den 28. mai, fikk jeg telefon fra Olav. «God morgen, bestefar. Jeg hadde fått det første barnebarnet, og skulle være den første som fikk beskjed om det. Strålende.» Og så husker jeg helga av en grunn til. Det var lyngbrann, skogbrann og gressbrann på Sotra. Røyken lå som et teppe, ettersom vinden gikk hit og dit, og en betydelig del av den naturlige vegetasjonen ble flammenes rov i noe som varte mer enn ei uke. Som ved et under ble ikke ett menneske verken drept eller skadd i den skumle brannen. Og av bygninger så var det hele som gikk med en garasje. Men spor etter illen kunne vi se. Ute på Sekkingstad var takrenner og nedløpsrør smeltet. Og et lite bårehus på gravplassen på Sotra Vest sto der som et lite hus, som en brann, revet ut av illen, for det var svartsvidd alle veier rundt. Illen er en god tjener, men en farlig herre. Er ikke denne mann en brann revet ut av ilden? Det er farlig med skogbrann. Det er skummelt når et hus, enten det er i England eller i Norge, står overtent, og flammene er ute av kontroll. Men det kan også ta fyr i et menneskeliv. Også et menneske kan leke med illen, og illen er en god tjener,
men en farlig herre, hvis det er illen som tar kontrollen. Jeg tror det er mange mennesker som vet hva ill er for noe i menneskelivet. Dere har sett en strålende flokk av unge mennesker stå her på podiet for etter hvert ganske lenge siden, og de sitter samlet her framme på de 3-4 første stolradene. Det er mennesker som er i ferd med å skulle møte illen. På en måte nå, noen av de har møtt den. De møtte det aldri på den måten da de var barn. Men nå møter de det. I form av fristelser. I form av dette at nå skal de etter hvert ta ansvaret for sitt eget liv. Nå vies grensene ut. Det er ikke skjørtekanten til mor og pekefingeren til faderen som tegner grenser lenger. Nå er de selv ute på arenan, ikke sant? Og skal prøve ut livet. En del av arven de har med seg fra foreldrene er jo ansvaret de etter hvert skal ta for sitt eget liv. Jeg er rimelig sikker på at i en gjeng som dette der, så er det mange som allerede har lekt mye med illen. Prøvd ut. Ting som en tidligere visste om har en begynt å teste ut. En kom nær andre mennesker som var mer erfarne i fristelsesområdene. Og det var så lett å gli med de andre som var litt større, eller la seg lede av disse voksne som ikke har mer forstand, enn at de inviterer 14-15-åringer inn i ting som de skulle vært spart ifra. Og så brenner illen. Det begynner så forsiktig med noe ganske enkelt. Og så er det bare det at ild fenger. Du trenger ikke være 20 år for å ha møtt ilden i 2008. I våre dager har mennesker under 20 år møtt mer av ilden enn da jeg var på den alderen måtte bli 40 for å oppleve. Dette spørsmålet i kveld er til dere tenåringene. Er ikke denne mann en rykende brann revet ut av illen? Vet du hva Jesus ønsker for dere? Han ønsker å få hånd om livet. Ta hånd om deg sånn som du er, med det du har vært borti, og rive deg ut av det, slik at du kunne være under illens beskyttelse i hans hånd og i hans nåde. Det er ingen som vil skogbrann. Det er ingen som ønsker katastrofe gjennom at et hus brennes ned. Men av og til kommer ild ut av kontroll. Illen er også voksenalderens og alderdommens utfordringer. Jeg vedder på at mange av dere som sitter her, sitter og ser på filmer hjemme i fjernsynet i stua, som dere har nektet deres egne barn å se da de spurte å få gå på kino. Det er ingen som ser det, for du er bak lukkede dører. Og skulle du være ærlig og sette opp et regnestykke på hvor mye tid du bruker på Bibelen og det kristne fellesskapet på stedet der du bor, og så legger du det ved siden av all den tid du bruker på det du leser og ser og hører, og ingen skal fortelle meg at i en sånn stor forsamling som dette her, så er vi på trygg avstand fra illen, noen av oss. Kjære voksne tilhører, kjære aldrende medkristen, det er ikke bare tenåringer som står i fare for å bli illens bytte. Det er ikke mange dagene siden jeg møtte en kristen som for noen år siden var i en konflikt i sin kristne menighet. Og resultatet av den konflikten var at han måtte trekke seg fordi han kom i mindretall fra en del oppgaver og ansvar i sin menighet. Siden har han ikke vært engasjert noe sted. Og vet du hva han sa?
Det har vært uhyggelig behagelig ikke å skulle ha ansvar for noe. Det har vært uhyggelig behagelig. Du lever vel ikke uhyggelig behagelig? Du som på bibelkonferanse, jeg spør ikke hva du bruker dagene til her, for her vet vi hva vi bruker dagene til. Men det når vi ikke her det gjelder. Jeg har ikke mer å si annet enn bare å si, dette spørsmålet gjelder ikke bare de andre. Det gjelder meg, og det gjelder deg. Det går an å leke med ild, og så tar ild kontrollen. Er ikke denne mann en rykende brand, revet ut av illen? Bibelen forteller oss om noen mennesker som eksempler på dette. Og med det klokkeslettet vi har nå, så blir ikke det sagt mye om det jeg har på hjertet sånn på slutten. Men så mye skal det bli sagt at du forstår hva det handler om. Han hadde lekt med illen. Kanskje i mange år. Han hadde vært gutt, barn, som alle menn i denne forsamlingen har vært. Han hadde vært tenåring med sin erfaring av hjem og hadde hatt like store muligheter han som de fleste andre. Men denne fredagen henger han spikra fast til et kors, rett ved siden av Jesus. Ilden brant så heftig at et liv og en domsprosess og et rettested var i ferd med å sende denne mannen inn i en mørk evighet. Det var da han møtte en ny ild, et nytt lys, en ny varme, uten å ha bedt om det og uten å ha ventet på det. Så det som han blir vitne til, en ild som brenner, en kjærlighetens flamme, så møtte han i ord som dette, «Far, forlat dem, for de vet ikke hva de gjør.» Og på en eller annen måte så smeltet ilden fra det midterste kors, noe i det kalde, bittre, harde hjertet. Og så ber han, sitt livs viktigste bønn. Jesus, tenk på meg når du kommer i ditt rike. Jeg har lyst til å be deg se på det korset. Og så har jeg lyst til å spørre, er ikke denne mann en rykende brand, revet ut av ilden? Er han ikke? Sannelig, i dag skal du være med meg i paradis. Bibelen forteller om en som ble frelst i 12. time, så det mulig. Men Bibelen forteller bare om en som ble frelst i den timen. Alle de andre kom tidligere. På vei mot Damaskus brant hatets og forfølgelsens ild intenst, glødende, i den lærde Saulus sitt liv. Brev bar han med seg, og ønsket det var fast som fjell. Kvinner og barn, jeg bryr meg ikke, de skal i fengsel alle, disse Jesus smittebærerne. Og så strålte lyset, og så varmet våren, og så smelte ordene, noe her inne i det knallharde religiøse hjertet. Saul, Saul, hvorfor forfølger du meg? Dette ikke forbryteren. Dette ikke mannen som henger på kanten av evigheten under dødsdom. Dette den fine, den religiøse, den fromme og flotte. Men møte med illen, kjærlighetens ild, grep tak i den fariseren. Og jeg har lyst til å spørre, når du ser han noen dager senere der han ligger på kne
og ber om nåde inn i Ananias sitt hus i byen, et Jesusmenneske i byen. Jeg har lyst til å spørre, ikke denne mann en rykende brand, revet ut av illen? Ja, sier du, men jeg ligner jo ikke akkurat verken på forbryteren da, eller på den fromme forfølgeren. Ikke har jeg levd et liv som fortjener dødsstraff, og ikke jeg fylt av noe intenst hat mot kristne. Da passer kanskje bildet av han som det fortalt om her i Zakarias 3 på deg. Ypperste presten Josva var klett i skittne klær, der han sto for Herrens engels åsyn. Han hadde fått med Gud å gjøre, og i lyset fra den hellige så han plutselig at drakten min, den ikke rein som den skulle ha vært. Og i nærheten av porten inn til evigheten og himmelen og herligheten, der han visste det rent alt der inne, oppdaget han til sin forskrekkelse, jeg passer ikke inn. Har du stått der noen gang? Har du vært plaget av et fall, et nederlag, en synd, en vane? Vet du hva skam og skyld og synd er for noe? Ja, for det skulle vel ikke være dine ansiktstrekk du finner igjen i Josvas, han med de skittne klærne. Satan sto på hans høyre side for å anklage han. Og er det noe et menneske garantert vil få oppleve, når han har fått med Gud å gjøre og har oppdaget at jeg passer egentlig ikke inn sammen med Gud? Og så begynner han å tenke, finnes det noen mulighet at jeg kan få kontakt likevel? Ja, så er anklageren der, og så sier han, jeg vet hvem du er, sier. Du må ikke tro du har noe hent hos Gud. Du, husker du ikke hva som skjedde? Jeg vet godt hvilke tilbøyeligheter du har. Jeg vet godt om det doble bokholderiet i ditt liv. Jeg vet godt om hva du gjorde den gangen. Du husker det, du også. Ikke tro at du har noe å hente her. Har du møtt sånne tanker inni deg? Når du kjenner deg anklaget og dømt fordi du ikke er sånn som du skulle ha vært, hvordan vet du om det er Gud som anklager deg? For det er klart, i møte med Guds hellige krav, så føler en seg anklaget og dømt. Og samtidig vet vi at djevelen også anklager, og han peker på det samme og sier, du har ingenting å hente hos Gud. Men hva vil du tenke om? Hvordan hører du forskjell på om det er djevelen som anklager det, eller om det er Gud som avslører det? Hva er forskjellen på det? Det er ikke så vanskelig. Du skal spørre dette ene. Vil anklagestemmen ha meg bort fra Jesus? Da er det djevelen. Han sier nemlig, sånn som du her, har du ingenting å hente hos Jesus. Hadde du vært annerledes, ville Jesus hatt med deg å gjøre. Det er Satan. Men han ljuger. Når Gud anklager deg, så vil han ha deg til å bøye deg og si, Herre, det er sant. Og bøyer du deg, så tier anklageren. For Gud vil ikke ha deg bort fra Jesus, han vil ha deg til Jesus. Der kan du prøve deg selv. Ville anklagene ha deg bort eller til Jesus? Det lød en stemme da ypperste presten Josva sto for Guds ansikt denne dagen. Og den vil jeg gjerne gi min stemme til. Herren skar igjennom både tankene som ropte og anklagestemmen som lød. Herren så på denne fortvilt, og så sa han, ta de skittne klær av han, og kle han opp i nye klær, i høytidsklær. Det forteller meg at når et menneske kommer dit etter han har fått med Gud å gjøre og står avslørt, så er han ventet. Det ligger ferdig en drakk til han. Ta de skittne klær av ham og kle han i høytidsklær. Å bli en kristen, det er å være vitne til at de skittne klærne jeg kom med, det var de klærne Jesus hadde på seg.
da han hang på korset og fikk Guds dom. Det var i min drakt Jesus hang. Men når han tok straffen, så skal jeg slippe den. De reine klærne som jeg nå får stå i, det er Jesus klærne. Det er hans liv som levde mitt liv om igjen, og som er sånn som jeg skulle ha vært. Det er sånn et menneske blir frelst. Kan Gud se på deg i kveld? Og så roper det ut det samme spørsmålet. Gud ser på deg, og så peker han, og så sier han, er ikke denne jenta, er ikke denne gutten, er ikke denne mannen, er ikke denne dama, en rykende brand, revet ut av ilden? Om du ikke skulle være det, så finnes det en hånd som vil ha tak i deg i kveld, og rive deg ut. Dette gamle, ærverdige kors stråler frem med en skjønnhet så underfull stor. For på dette jeg skuer Guds kjærlighetsglød, sprede lysglans og fred over jord. Det ble jeg frelst med. I kveld ser Gud på John Hardang, og så sier han, er ikke den mannen en rykende brand, revet ut av ilden? Han var så lett antennelig at det var bare helvete. Men jeg vil ha han til himmelen, og jeg skal sørge for å få han dit, for Jesus skyld. Jesus, la dette spørsmålet i kveld feste seg i ett hjerte, eller kanskje noen hjerter. Og taler jeg til ett menneske i kveld som har lekt med ilden, så det er i ferd med å ta fyr både på en og andre måten. Herre, vil du ta tak i et sånt menneske, i en tenåring eller en voksen person eller et eldre menneske, og rive de ut av ilden, Herre, med de naglemerka hånd, før det er for sent. Amen.